Hilsen, velkommen til en ny video. Dette er en helt ny serie. Jeg lager masse serier for tiden, men ja. Dette blir en episode 16. En av 16 episoder. Så er det hendet at det blir en sesong 2. Dritt og bass og brr. Så kommer vel... Så kommer... Hvilken dag er det i dag? Jeg skal uansett laste det opp på mandag. Så mandager så kommer disse videoene ut, men... Det er dekkanalyse for å sjekke om dekket er bra. Skriv i kommentaren om dere har et dekk som dere er usikre på om er bra, eller skriv et random dekk for å sjekke om det er bra. Men uansett, jeg skal sjekke hvor mange. Sier dere hvilket level dere har av neon, dritt og bass og bambe. Så nå skal jeg bare... Vet du hva? Jeg skal faktisk ta mitt dekk. Jeg skal... Ok, vi begynner på nytt. Jeg skal ta mitt dekk. Ja. Tydeligvis, men hvor... Der er John Skelton. To. Og så, fuck. Jeg vil ikke bruke Ice Wizard. Ok, der har jeg... Det spiller ingen rolle hvor jeg legger de. Jeg har prinsen i nivå 2, ja. Bruker Rage, men ikke i nivå 8. Bruker han i nivå 1. Jeg har den i nivå 1. Jeg husker ikke... Jeg tror ikke jeg husker alt jeg har, men jeg har de nummer 8. Jeg skal bare sjekke om dekket mitt er bra. Minion Horde. Level 5, tror jeg. Jeg tror det er level 5. Egentlig husker jeg ikke. Jeg har ikke spilt så mye med det dekket. Men hva mer hadde jeg? Hogwarts! I level... Vi sier level 3. Hva mye er det så vanskelig å huske alt jeg bruker? Jeg må gå og sjekke. Den bruker jeg i level 7. Men jeg går og sjekker hva det siste er. Så kommer jeg tilbake. Dette bruker bare alt for lang tid. Da får vi tenke. Hva ville Alex brukt? Piler. Har vi svaret? Piler. 7. 6. Da skal vi se. Hit points per card. 842. Damage per card. 305. Ground attack. 300. Air attack 58. Mass destruction. 188. Attack support. 298. Ground attack defense. 330. Air attack defense. 172. Quick damage tower. 88. Building as decree. 0. Så det blir sitt dekket mitt i at... Det er ikke bra, men det er heller ikke dårlig. Liksom, det er sånn, jeg kan av og til komme til å tape, av og til komme til å vinne, liksom. Det er sånn, det er midt på mellom. Det er alt for kort episode. Hacking blir en kort episode, men da skal vi sjekke. La oss sjekke... Vi tar Giant, Fire Spirits, jeg har ikke noe av dette dritt der. Nå tar jeg bare random pakka. Da ble det 8 points per card. 1577, jeg skal så sykt bruke det dekket. Damage per card, 300, ground attack, 174, air attack, 58. Jeg tror vi bytter den ut, jeg. Hva flyr? Vi kan ta deg. Ja, tre. Da byttes den plutselig til 2. 1131, 30,
damage per card 333, ground attack 547, air attack 58, must destroy, de kan lese, 89, attack support 195, ground attack defense 380, 380, air attack defense 217, quick damage tower 121, sorry, jeg bare helt i hodet, og build a stackery. Good. Så larven bra for det. Så nå har jeg en ting til å rushe. To ting til å være rushers. Det er pekker og strømmene vårt. Og den der John Skelton. Når John Skelton når den dør, så kommer jo den bomben, og pekker skal jo bare enormt. Så kan han bare sette ut tropper mot larvehunden og kjempe. Men det er mye elixir. Det minste er 2, og det nest minste 4. Shit! Ja, men jeg var for et bra dekk, bruker han. Men hvis du har elixir, det er nøkkel til seier. Så ja. Du er nok så på denne dekk-analyser. Skriv i kommentarene hvis dere vil at jeg skal sjekke dekket deres er awesome. Eller jeg bare bytt dekk med en gang. Så ses vi i neste episode av... Hva kommer på tirsdager? Ja, det blir ukeplan på tirsdag. Så i morgen når denne videoen kommer ut som egentlig er... 4 dager nå. Vet ikke. 4 dager når jeg spiller dette inn. Spiller inn den 8. Og da kommer det ut... Da kommer det ut den... Polte. Jeg skjønner ikke... 12. eller 11. kommer den ut. Gleder meg til det. Dere, om dere liker den, eller dere vil bare... Skal det være sove? Ja, og jeg har glemt at jeg skal ta sånne der spørsmål på slutten av videoene mine. Jeg har filmet dette rett etter film kunne jeg, så jeg har ikke fått sett gjennom svaren deres. Dere har ikke engang svart når jeg filmer dette, på grunn av jeg har ikke lagt ut den enda. Så... Dagens ord er... Dette blir en engelsk enda. Mosquito. Veldig enkel. Den er veldig enkel. Mosquito. Skriv i kommentarene hva det er. Den første som skriver skal få en check ut. Hvis det har laget en, så blir det check ut hashtag 2. Og i nærmest fremtid skal jeg lage giveaways. Lik videoen, hvis dere likte det, gjett hva om ord betyr, som sannsynligvis jeg kommer til å ha problemer med å finne hva som var først. Det er en unnaste som er først, by the way. Så hvis du kommer først, så får du en sjekk ut, og etter hvert er det giveaways på dette. Ha det bra!